Hvis man klarer å bygge den eksklusiviteten bare på deg, som der at, shit, det faen meg han som har laget det der. Den får du ikke tak i, ass. Jo mer smykker jeg kjøpte, og liksom studerte dem litt og så litt på dem og var sånn der, ok, hvordan ble egentlig akkurat den ringen her til da? Og hvordan det faktisk ble skapt, så begynte jeg jo bare å søke litt rundt og se på hovedsakelig YouTube. Og utifra det så var det sånn, ok, det var ganske morsomme prosesser bak de forskjellige greiene. Det så gøy ut, og jeg liker det at det er håndlaget, og at de tradisjoner som har vært i alle år på hvordan man gjør det, ikke går ut på dato. Det er ikke maskiner som tar over jobben, det er fortsatt mennesker som sitter og bruker hendene sine og lager de smykkene vi går med i dag. Og da bare blomstrer interessen min derfra, faktisk. Jeg har bodd i Trondheim, Lofoten, Bodø, Oslo og selvfølgelig her i Bærum. Jeg har en mor fra Lofoten og en far fra Nigeria. Jeg føler, i hvert fall mamma har alltid vært veldig kreativ. Hun syr jo. Så den kreativiteten har alltid ligget i familien. Pappa også tegner og er veldig flink på det. Men spesielt bestefaren min fra Lofoten, som faktisk drev og lagde smykker selv. Og mye kister og var veldig, veldig kreativ da. Han var jo nesten en sølvsmed, kan man si. Så han inspirerte meg veldig mye når jeg da begynte å utforske det med å lage det selv, og så hadde jo mamma noe han har laget. Og da var det sånn at jeg begynte å se og tenke sånn, ok, hvordan gjorde han det og det og det? Men interessen min kom litt for sent, fordi han gikk bort før jeg liksom rakk å lære så mye fra han da, dessverre. Men han er absolutt en stor inspirasjon, hvor jeg har fått hentet mye utstyr fra hans sted i Lofoten også. De største utfordringene jeg har hatt så langt er jo egentlig det å lære seg å gjøre ting riktig og mestre det. Men det er jo selvfølgelig en del av læringsprosessen. Og så har det jo vært at utstyret er jo ikke på topp selvfølgelig, som igjen henger sammen med det med penger. Men det er jo noe jeg kan oppgradere etter hvert. Jeg håper jo at interessen min kan bli et yrke i fremtiden. Det er noe jeg liker å gjøre, så det er ikke sånn at jeg er sånn veldig økonomisk motivert på en måte. Det er mer det at jeg har det gøy mens jeg gjør det, så det å kunne leve av det man synes er gøy er mye viktigere enn pengene. Men jeg tror absolutt det er mulig å kunne leve av å lage smykker. For det er en kultur som er veldig voksende i Norge og blant unge, og folk vil ha smykker. Og jeg skal være her for å kunne gi dem det. Etter skolen så tenker jeg jo at jeg vil bli flinkere på å lage smykker. Jeg føler vel at man aldri kan bli for god i noe. Typ, man kan alltid bli bedre på et plan. Og nå er jeg absolutt ikke perfekt når det kommer til smykkelagingen, så jeg har jo sett litt på skoler og kurs litt rundt om i verden og i Norge, som jeg absolutt har lyst til å delta på når jeg er ferdig med utdanningen min, da. Så får vi se om det blir her i Norge eller i utlandet. Jeg har egentlig ikke noe lyst til å skulle liksom ha et svært smykkestudio hvor jeg har 20 ansatte og det liksom ikke er noe personlig bak det. Så, altså, jeg tenker at jeg kommer til å jobbe ene og alene med smykker.
Og at jeg ikke kommer til å ha, altså, alt som fra Marv, det fra de hendene her, liksom. Jeg heter Marvin Noriode, jeg 22 år gammel, og jeg lager smykker under merket Marv.